fire venninner med forskjellige drømmer og mål. Du har funnet ut at du skal gjøre et offentlig prosjekt om en fyr du ikke aner hva heter. Vi blir med når de prøver, feiler, krangler og ler sammen i søken etter kjærligheten. Gutter tar aldri hint. Hvorfor er kjærlighet så sinnssykt vanskelig? Dette er jentenes egne historier fortalt på deres måte. Dette er Boats.